Det er en 1936-modell Chevrolet. Touring Coach er fulle navnet. Kjøpte den som vrak I 2005. Begynte på bilen I 2006 og ferdig på veien I 2008. Og bilen mer eller mindre original utvendig, bortsett fra at det fjernet alt av dørhåndtak og fjernet støtfangere. Det en 57 Ford Skyliner. Det var den første med ståltak som da kunne foldes sammen og legges bak I en koffert. Det en 1957 Chevrolet Nomad. Han bygd på fabrikken I Kalifornien og levde hele sitt liv der til han ble importert til Danmark I 2006. Det en V8 Big Block 454 som det heter på 570 hester. Han ble kåret til Skandinavias flotteste bil på Oslo Motorshow I 2011. Da var det han dansken som eide den. Jeg fikk den til påske I fjor.